Dawa på norsk. Hei og assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Og velkommen mine brødre og søstre. Dawa på norsk er en kanal som vi har startet, og målet vårt bak det er å spre budskapet til Allah azawajal til flest mulig hjerter der ute. Så hjelp oss på denne reisen med å spre budskapet med å abonnere, like, dele kanalen vår videre. Alhamdulillahi rabbil alamin. Måtte Allah tilgi oss og gjøre oss blant en av dem som kan være i Jannah sammen med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam og følgesvennene hans. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest barmhjertige, den evig nåderike. Rabbi sharli sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatal min lisani yafqahu qawli, som betyr: Ja Allah, utvid meg bristet mitt og lett min oppgave for meg, og fjern hindringen fra min tale, så de kan forstå hva jeg sier. Hva skjer med kroppen din når du faster? Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn, den mest barmhjertige, den evig nåderike. Disse punktene vi skal gå gjennom er vitenskapelige bevist. I løpet av ramadan-måneden faster muslimer fra soloppgang til solnedgang hver dag i månemåneden. Ramadan-fasten kan være en naturlig og effektiv måte for kroppen å avgifte og revitalisere seg selv på. Men dette kan bare skje hvis du følger en sunn spiseplan og ikke overdriver ved iftar. Prøv ditt beste for å unngå behandlet og stekt mat denne måneden. Siden vi bare har noen få timer tilgjengelige å spise og drikke, er det veldig viktig at vi får maten vi spiser til å telle. Hold deg hydrert ved å drikke mye vann og unngå ting som inneholder koffein, som vil dehydrere kroppen din og få deg til å føle deg veldig tørst i løpet av fastetimene. Vi vet at ramadan er en veldig travel tid, så de fleste av oss har en tendens til å kutte ned på sovetimer for å få mer tid til gode gjerninger, noe som er fantastisk. Men pass på at du får minimum 6 timers søvn daglig. Hvis du ikke får minimumstimer med søvn, kan du bli veldig lat i salat og korantiden. Og det er det siste vi ønsker. Husk også at overspising også vil gjøre deg lat og mindre produktiv, så balansere dem er nøkkelen. Her er fordelingen av hva som skjer med kroppen din når du faster, i et stadium av de fastedagene. Fase 1. I løpet av de første dagene av faste, både blodsukkernivået og blodtrykket sinker. Det starter renseprosessen, og de første dagene er de vanskeligste, da de vanligvis er ledsaget av hodepine, svimmelhet, kvalme og at det intenst henger. Fase 2. I løpet av det andre stadiet blir kroppen vant til fasteplanen, og fordøyelsessystemet er i stand til å hvile. Fordøyelsessystemet fokuserer sin energi på å rense kroppen og helbrede cellene etter hvert som de hvite blodcellene i kroppen begynner å bli mer aktive. I løpet av dette stadiet starter organene deres også reparasjonsprosess. Fase 3. I det tredje stadiet vil energinivået ha økt. Tankene dine er i stand til å konsentrere seg bedre, og en generell velværfølelse overhaler deg. Under faste blir kroppens helbredelsesprosess mye mer effektiv, og kroppen reparerer eventuelle skadede celler i løpet av dette stadiet. I løpet av dette stadiet avgifter tykktarmen, leveren, nyrene, lungene og huden ved å eliminere giftstoffer. Fase 4. I løpet av de siste 10 dagene med faste i ramadan har kroppen blitt vant til fasteprosessen. Kroppen din blir mer energisk, og du opplever forbedret hukommelse og konsentrasjon. På dette stadiet avslutter organene dine helbredelsesprosessen, og når alle giftstoffer er fjernet, er kroppen i stand til å fungere på sin maksimale kapasitet. Dette er bare noen av de fysiske fordelene ved faste som vil finne sted i kroppen. Men de åndelige fordelene med denne måneden er langt større enn noe som er nevnt i denne videoen. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. O Allah, la din fred komme over Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie, slik du har brakt fred til Ibrahim alaihi salam og hans familie,
Sannelig, du er prisverdig og strålende. Ja, Allah. Velsign Muhammad sallallahu alaihi wasallam og Muhammad sallallahu alaihi wasallams familie slik du har velsignet Ibrahim al-Islam og hans familie. Sannelig, du er prisverdig og strålende. Vakhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.